husket, selv om de snart er forbi. Da var det ennå litt romantikk å se akkover. Vi husker det. Kan du tenke deg år 1990? Da vil de fleste si de skjønne 60 år. Det var da man gravde midt i Oslo City, og moralen ble forvekslet med langt hår. I 60 åra ble kvinnen gift med en kar, og barna kjente som oftest sin egen far. Man gikk i mini, og mormor hun var vill. Tenk på hun som er så snill. Barna spør jo farfar om han vil fortelle om seg selv og farmor før de giftet seg. Han forklarer han som hippie traff ei snelle, og da rødmer farmor lett, hun glemmer ei. I 60 åra gikk praten om gruppe 6, en ny moral som tok bort hvert et kjønnskompleks. Man dro til månen i store rør av stål, den tida var. Da jammen snål de 60 åra, at ja, hvilken herlig tid. De vil bli husket selv om de snart er forbi. Da var det ennå litt romantikk å se akkurat det. Vi husker det.